i det færa kyrkjeklokkenar om alt Norge at slåa 2,5 slå til minnes om de 2,5 folkene som 4-20 år rundt søgjane låte lov og i største ivigengsavlåpen i Norge søgjane settene heimspartia. Det var settene parten frugjadeien tann 22. juli og i 2011 beint 4:30 at han høkra vikongte Anders Bering Breivik fyrst sprong til en vørebil i luftena og tann 4 stjøtnarbygningene i Oslo. Skagen var storur. 8 folk låte lov av stenen og 20 folk var innløgt av sjukrehus, olvarslige løsta og 30 ånder finkeskea. Tvær tøymar settene vær skjæme mever færna kjota fra hånd og luttle åttne utøya. Her ungmanna fellesskaperen kja norska arbeiderflotsnån helt årlige sommarlevna. Breivik heilades jo som løkreglemann og sier seg vera komman er standa fire tryktene etter bompå alopi i Oslo. Kjøtt etter at han var kommet i land, får han under vel til retteslagt og atlandsøyna om å drepa fra hånd. Han drep 23 folk av utøya og særte flere enn 30. Breivik var sættene dømter 21 år i forværing fire brostgjerne. Havnar Bio vil ikkje vise filmanar kja filmsfestivalen FIMFF, Faroe Islands International Minority Film Festival. Det sier FIMFF ui tynda skrive. Havnar Bio boa i Ujarfra at dei stekka ödlun samstarve vi FIMFF. Havnar Bio vil ikkje setast ui samband vi LGBT-førjar etla temaie som FIMFF hever av skronni ui år, sier felaie. Fela i røyne nu at få flottar til 5 søgningene som skulle være i Havnar Bio og i Perluna. Og lykter til at forbåje er køyra vi lastbilen kjøkken havnene og nåttar tøy som kommer gyltig av midten og tøyskvalte ikke være drøtt. Jørgen Niklasen, landstørsmæver i Futsjær og samferdslemålen over by Hein Mortensen, borgarstjåret i Havn om fund. Og søtt ned at forbåje bæge senkar og durskar verskattlandene vid Sandøyartunnelen. Landstørsmæveren innskjer å finne en av middelen løsene sammen vid borgarstjåret. Og borgarstjåret, han teker av. Ja, nækka for nækka, vi er bare parta flida seg av løsende så og lese at alle parta kan liva vitt. Så i sengen løt jo at hvis jeg landstingsmæren er sett av nye, så finner han det løsning på det. Sier Hei Mortensen, borgarstjåret i Torsanar kommune. Ein hjelparpatsje av omleit 30 milliarder kroner skal hjelpa at endurreisa til Øtjo i Torskland og er rakt av vattenflå seneste DNR. Peningren skal brukas til å oppbatte bytja veger, bruer og jadenbreiter og er i øyløkt av nottur og vannlukkene. Det skriver Damars Radio. Og om det er gjort, ver vi en større jottan, så er det tuske myndelikar klarer vi en større jottbarpakka. Det sier tuske futjermalder og herren Olaf Scholz. Tuskestateren ber heltene av futjinsene med landslotene Rheinland-Pfalz og Nordrhein-Vestfalen rinta resten av. Heromfram til hava lokale myndelækaner i Rheinland-Pfalz landslut noen avgjørst er lett opp til 26 000 kroner og i nedhjelp til de huske og er rakt av vattenflåene. 156 folk er her til Stafestei etter vattenflåene som rakte Tyskland, Holland og Belgia. Ongen og vanlig luftdolking er i førjun og hæsondøvun, sier omkvarvestovan. Sagt å være at øska fra eldgåsen og Nyuslande er kommet til førja seneste tianar. Men ongen er øttast og ongen halsevandig er, sier omkvarvestovan. Mådingar til omkvarvestovene viser at bitlar i luftene seneste tianar har vært neka i vemial 4 året 2021. Men det er vanlig at flere bitlar enn mial er jo i luftene og i stort togjerskei. Årsøkjen kan være eldgås, men noen kan eisene være sånn ekva annan til døme skåareldar eller stedbunden dolching. Mådingene har viser at bitlartalet tog er lengt under markvirenom, så avlen i luftene fyr helter ikke opp om markvire. Eivind Jakobsen fyrir að reka busskøyringsna og í Sørvågskommunu næste 5 árna. Sørvågskommuna og Eivind Jakobsen skriva vi í gjár undir sáttmálan um að køyra skúlabøttene í Bø og Gásadali til Sørvågs og í skúla. Tað skrivar Sørvågskommuna.
Køyringen omfatter eisende bøttene som genka av paddlenom i Sørvågs skola. Og så gjerne av vekkere, låt til frukslåt av Vestre, sættene Usseninje. Fiskutja og i støvun Mjørsje, sættene Klara Rui, og derfor er sol fleste stene. Hiten vil mellom 12 og 15 sti. Og i kvöld og i natt lyder låt til låt av Suri og Usseninje, klart fire til mesta, og hiten vil mellom 20 og 12 sti. Tekniker i det Finner Hansen, og redaksjonene i morgen, Manna Høgne Djurus og John Johansen, vidt være atter vi tog inn klokken, holdkomt 8.